I de løypen her som kunstnerne har lagt ut nå, det slake, fine bakker, slik at det lett å kunne få god rytme på diagonalen. Det veldig moro, både å få prøvd utstyret og ja, få litt forandring i treningen. Da. Vi liksom føler oss litt ekstra forberedt når vi får gå tydelig på sånn her. Litt tjuvtrening. Bra treningsfasiliteter, det er jo derfor vi her. Vi har mulighet til å velge liksom, områdene vi skal være og trene. Det är kul att komma hit och köra. För det är alltid bra förhållanden och bra träning så att det är ett bra ställe för oss att ligga och träna på. Löpa är extremt bra till att vara norsk kvalitet. En av de bästa om inte den bästa parken jag någon gång har kört i Norge. Det er helt rått det de har fått til i Trysil her. Alt fra heisbasert sykling, runder i gullia med høy fart og høy puls. Jeg har vært en helg på Trysil, og det er dritkult å se hva de folk har fått til. Syk kule løyper som har tilpasset alle nivåer.